Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til Farming Simulator 2015. Vi holder fortsatt på med disse to jorda her. Frem og tilbake, opp og ned, og ja, det er egentlig det vi gjør. Akkurat nå så skal jeg spraye her, så skal jeg stå og klippe litt, så setter jeg på tide og sånt, det går fortere. Så forhåpentligvis så skal vi få en great demand denne gangen, i forhold til å kunne selge litt unna nå. For nå har vi ganske masse av alt, egentlig. 11.000 wheat, 39.000 barley og 21.000 canola. Så hvis vi får en great demand i dag, så ja, så vil det bli veldig bra. Så det jeg skal ta og gjøre nå, vi skal ta bare sette på han her med. Og begynne å kjøre med han litt. For det jeg tenker er at når vi får en ny great demand da, og får selt litt, så skal vi ta oss og stikkstad og kjøpe den skidaddelen, skal jeg til å si. Den frontloader tingen. Jeg tror vi kommer til å... Det spørs litt hvor mye penger vi får, faktisk. For hvis vi har muligheten til å kjøpe en større frontloader, så bør vi absolutt gjøre det. Så vi skal ta oss og kikke litt på det. Men først og fremst så skal vi ta og samle inn litt gras. Ta og kjøre litt rundt disse jorda her, tenker jeg. Her er mer enn nok gras i veikanten her uansett til å ta, til også få fylt opp litt. Men, skal vi se, han her er ferdig, han den heller snart på å bli ferdig. Når han er ferdig da, så skal vi ta oss og kjøre på tida. Da kjører den her bort igjen vi. For skal vi ha... Vi skal mest sannsynlig få en, altså jeg vet at vi får nok til den, hva den heter da? Hva er den heter egentlig? Skid steers. Ja, JBC-tingen. Så, vi skal... I hvert fall få nok til den. Her er han på siste passning, skal vi til å si. Siste rekka. Når du er ferdig her, så skal vi ta oss og bare speede opp. Sånn. 120. Here we come. Så da skal vi... jeg håper virkelig vi får en great demand som... som kan hjelpe oss bra. Og så hadde vi fått på barley igjen, så hadde jo det vært genius. Da hadde vi fort fått ganske mange tusen, faktisk. Alt klart, yes. Da skal vi ta og klippe litt mer gras vi. Det er kanskje ikke akkurat det dere har lyst til å se nå, sånn sett. Men det er making money, making money. Det er det det går på. Er det egentlig bare å vente. Så jeg tror faktisk at jeg bare skal klippe litt gras her. Og så venter vi, og så ser vi til vi kommer, eller jeg kommer tilbake enten når ting er grodd, eller når vi får en great demand. Så straks tilbake, folkens. Yes, folkens. Da var jeg tilbake igjen her. Jorda har ikke grodd helt enda. Vi fikk en great demand, men selvfølgelig på en ting vi ikke hadde lyst til å ha.
Nok en gang. Så vi fikk på Sugar Beats i Vegetable Warehouse. Så det var jo absolutt ikke det vi hadde tenkt. Men, ene jorda er faktisk ferdig. Ok, da skal jeg ta og komme meg ned der og begynne på det, tenker jeg. Og det er vel wheaten som er der, tror jeg. Så bare kanola på det andre. Så vi skal ta og bare stoppe han her litt. Skal vi ta og kjøre han her bort. Skal vi se. Skal vi bare få starta han her, sånn at han... vi får begynt der i hvert fall. Så skal vi hoppe inn i han, ta vogna på. Men da lurer jeg faktisk på om, eller skulle vi bare tatt denne turen med Sugar Beats? Hvor er den der Vegetable Warehouse? Det er der oppe. Nei, det er oppe der som vi er med. Med hintraktoren. Skal vi se. Dette her er poteter. Greit. Så da skal vi bort her. For når vi skal begynne med Sugar Beads, så trenger vi litt Sugar Beads. Men vi kan nok ta en hel sånn vogn som dette her, tror jeg. Uten at vi tar alle, tømmer hele lageret for seg sånn. Tror jeg. Vi hadde 17.000 av noe. Ja da. Så da skal vi ta oss og stikke bort med denne her. Det er 15.000 til 1400. Per, eller 15 tonn kan du si. Fra 1400 per tonn. Det var ikke det så stor der. 1435 per tonn. Skal vi bare fortsette å kjøre ved 15 ganger 1435. Det er 21.525. Så det er good. Så skal vi ta og få kjørt det bort. Da er vi i hvert fall opp i 43.000. Så vi nærmer oss. Da lurer jeg faktisk på om jeg skal ta meg en tur med et eller annet også. Bare for å få den siste... Vent litt nå. Nå skal vi vel ta wheaten her borte. Og hvis vi skal ta hveten, så kan vi faktisk... det gjør det om, ikke sant? Eller har jeg slått av den? Pokker. Sånn. Enable straw. For Guds skyld. Vi må jo ha strå på, sant? Vi får, får jo litt penger derifra også. Her skal han få lov til å gå. Han skal kjøre bort og tømme dette her. Så må vi egentlig ta den andre... Den andre... Traktoren. Komme oss, eller få tømt vogna der borti siloen, borti... biogasplanten, og så får vi stikke opp og så samle ihop litt plønn strå, sånn at vi får litt mer peng. Skal vi se, nå skal vi oppheve kanskje vi det. Nei, vi kjører ned på hovedveien. Det er nok lettest. Skal vi se, 10 hours. Nå er den også, så da speeder vi ned til 5. Fan, da er vi der nesten. Her har vi faktisk ikke levert til før. Så dette er jo en helt ny by, faktisk. Det er litt kult. Skal vi se, da regner jeg mer inn her jeg må. Unload. La pengene strømme på.
Ja, en annen ting jeg så òg. Nå vet jeg ikke om den er der lenger. Det var faktisk et Skal vi se. Nei, den er ikke lenger. Her var et tilbud på På den ene harvesteren som er her. På faktisk den der, tror jeg. Men uansett, 380.000 hadde ikke vi hatt, så lite vits for oss å tenke på det. Skal vi se, i stedet for å kjøre ned denne traktoren her, skal jeg bare jukse den ned. Ja, for det viktigste nå, det er egentlig å få han her tilbake igjen. Nå skal vi bare slå det vi kan tilbake igjen her. Jeg skal bare ta en rask sving om her. Vi skal vel egentlig, ja, vi kan kjøre Vi kan kjøre ned her. Så plukker vi opp det vi kan av gras fram til vi kommer ned. Det blir egentlig bare den kanten her. Det skal nok bli noen prosent, tenker jeg. Tømmer vi den, og så begynner vi på strå. For nå har vi 30, nei 43.000, og hvis vi får si to vogner. Nei, vi klarer ikke å få to vogner på det jordet der. Hadde vi klart å få to vogner med strå, så hadde vi hatt hatt denne tingen til kyrne. Nå er vel kanskje siloen også begynt å fylles, eller bli ferdig med å lage silo. Så den kommer opp i 90%. 91%. Nesten, kanskje 92 faktisk. 93. Å, akkurat 93%. Så da skal vi inn her. Så er denne her 3% fylt. Det er ikke masse det, men så vi tar bare tømme litt her. Bare tømme midt på greiene her, vi. Ta det litt utover. Sånn. Da skal vi bare speede ned med denne her. Nå tenker jeg at, vet du hva, vi skal ta og jukse litt her litt til. Sånn. Og den. Sånn, for da kan vi om bord i han. Få den på. Så skal vi ha vogna på. Så skal vi da tømme han her. Jeg tror han er begynt å bli ganske full nå. Masse kanoler vi skal ta der. Da bare setter han her, vi. Sånn at han får tømt seg. Sånn. Og da blir det å hoppe oppi han. Og nå skal vi faktisk bare ta vogna. Gidder ikke ta fronten, for vi trenger ikke den til å ta strå. Nei, jeg kommer borti litt for masse knapper. Litt for ivrig, tror jeg. Sånn. Den er nede. Vi skal da bare slå den på med en gang, vi. Nå skal vi ta og begynne å samle sammen. Sånn, ja. Dette blir bra.
se hvor masse vi klarer å samle i hammeren her da. Klarer vi ei vogn, så har vi 3300 i hvert fall. Så skal vi vel kanskje klare han den sjølve. Så vi får ikke grabben med. Det er vel det som blir problemet da. Selvfølgelig, vi kunne tatt opp litt mer lån da, men det er jo en ting jeg har lyst å komme litt unna. Vi skal ta og samle sammen det her, så skal vi se om vi får nok. Herregud, det kom ned dit allerede. Så nå flytter han her nå. Greit. You are moved. Så har vi 58% nå. Ja, vi får i hvert fall i hvert fall ei vogn. Jeg tror kanskje vi får ei og ei halv vogn cirka. Så tror jeg faktisk vi skal klare å få tak i den grabben også med de pengene vi får for det. Eneste problemet er det at vi kommer til å være veldig skrapet. Jeg og halvvågen er litt hardt å ta i, tror jeg. Åja, veldig hardt å ta i. Sånn, da har vi ei vågen der. Så vi stikker og selger det. Så burde vi vel kanskje fylt på litt her også. Kanskje jeg trenger noe mer her inne. Vi kan jo prøve. Der ja. Det blir ikke det fullt 3000 for dine vogner her, men det er greit. Kyrene er i hvert fall påfylt. Så da er han ferdig der. Åh, klør. Klør i øret. Vi da setter han sånn. Oh. Så har vi 8000 vete her, sånn sett. Eneste jeg har sett nå, det er at borte på dette jordet, så er jeg her borte nå. Det er jord nummer 19. Så er der. Altså, jeg vet faktisk ikke om jeg kommer til å få barley igjen. Nei, ok, nå ser det greit ut. Nå ser det ut som det er withered. Ok, greit. Da var ikke det noe problemer likevel. Det var bare det at jeg så ut som det kanskje var noe vete som han kom til å plukke opp i begynnelsen. 46.200. Så tar vi dette her og tømmer. Ikke dette her, men strået som er på her. Så tror jeg faktisk kanskje vi har det. For frontloaderen, eller selve grabben, koster bare 15, nei 700 eller noe sånt. Hvis ikke tiden har gått ut nå da. Oi, oi, oi. Så skal vi ta og hoppe tilbake igjen til han her nå, for å samle inn siste rest der. Så får vi se hva vi klarer å få til her. For det er liksom det å ha litt ekstra penger og med tanke på å kunne klare seg i etterkant. Hvor langt kommer vi opp nå? 30. Nesten 35% kanskje. Eller får vi 40%?
40 hadde jo vært genialt. 30, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, yes. 41%. Da plukker vi disse her mens vi er på veien, sant? Da skal vi gå og selge det. Så får vi se hvor mye vi får. Hva er det vete jeg? Ok, han kjører, ja. Jeg begynte å lure på hva som skjedde der. Det så ut som han sto i ro. Skal ut av resken. Ja. Siloen vår er i hvert fall ferdig, så det er digg. Så det vil egentlig bare bli ganske greit å få kjørt inn til kyrene, sånn at vi får de ekstra pengene der. Tømmer det her nå. Så skal vi se. Så spørs det da, er tiden gått ut? Ok, da fikk vi 1300 for det. Ja, ja. Tiden er ikke gått ut. Det er good. Sånn sett skulle vi ha kjøpt en sånn ennå, men... Her er ingen store buckets til den, da. Hvis det ikke er noe... Kunne vel kanskje ha brukt den der nå, 6400 capacity. Vi skal i hvert fall ha en sånn. Wow, nå har ikke vi masse penger igjen. 970 pluss den. 210. Wow. Reset. Og reset. Posten har levert vare til oss. Så da skal vi ta og se. Litt på den her nå. Bare få hive inn litt til kyrene. Touch. Det er jo problemet det at det er ganske masse som skal inn til kyrene sånn egentlig. Så dette her kommer til å ta litt tid. Men... Hvis det er noe jeg gjør sånn... Så gjør vi sånn. Silage, yes! Så det blir egentlig veldig spent på å se hvordan... produktiviteten der kommer til å bli. Men akkurat det den skal vi ta og se på i neste episode. Så akkurat nå så vil jeg si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Sette jeg veldig stor pris på. Og husk å like og kommentere videoen. Det hjelper meg veldig godt. Kommentarer prøver jeg å svare på så godt som mulig i hvert fall. Og gå inn på butikken min. Dere finner link nede i beskrivelsen. Der kan dere kjøpe t-skjorte. Det også hjelper veldig godt på kanalen min. Og Facebook. Stikk inn på Facebook, like siden der, nok en gang, link i beskrivelsen, der jeg bruker egentlig mesteparten av den muligheten til å kontakte dere, eller si ifra hvis det er noe som skjer. Men uansett, så må dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens, og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!